Det vil si at hvis alle i en landsby har kjøpt lodder i den ene baren som selger de, og den baren blir trukket ut, så blir alle i den byen i hvert fall millionærer, og de fleste blir mange millionærer. Ja, ja. Det forandrer den byen litt, altså, det gjør det. Reise er det økonomisk rådgiver, er det der til da? Ja. Det var for noen år siden så satt man så på trekningen, jeg pleier ikke å gjøre det, men det var en liten landsby. Så hadde en bar som hadde solgt til. Det var ikke sånn at han hadde solgt hele landsbyen, for han var litt større enn det denne landsbyen. Og, ja, det var flere barer, men de hadde solgt ganske mange, og de som jobbet i baren, de hadde kjøpt ganske mange lodder selv. Så drar TVE dette med reportasjeteamet, direktesendinger og sånn. Ja, så spør de, ja, og dere står her og serverer i baren fremdeles? Ja, ja, liksom ikke helt godt opp for oss at vi faktisk gjerne ikke trenger å gjøre det lenger. Nei, men vi synes det er kjekt, altså, vi i hvert fall står i dagen og serverer her. Så. Vi lager det festen, og nå sier vi at nå er alt gratis, sier vi. Nå spanderer vi alle runder på alle, og all mat på alle som vil ha noen ting her i hele dag, så er det direkte på TV. Så det ble jo litt fullt, skal du si. Det er liksom ikke helt godt oppfordring at de trengte faktisk ikke stå der lenger, det var ikke nødvendig. De hadde mer penger enn hva de kunne leve av renteinntekten, for de hadde kjøpt ganske mange lodder for å støtte arbeidsstedet sitt, for de har jo prosenter av salg av loddene. Hva skal vi gjøre? Men det er et par eiendomstransaksjoner jeg ville hatt fullført, det er vel eneste omtrent. Nei, for det er jo mange som vinner penger, som har litt kriminal og veggen. Ja. Og så begynner de å leve et liv så de rett og slett ikke sikker for. Som ja. De tror det, som har litt utmiddelærlig. Ja. Det går ikke lang tid før de blatter igjen og har mer gjerne. Ja. Klart det skal så gjerne igjen. Ja. Og gjerne mange dumme uvaner. Ja. Har jeg hørt noen sånne historier? Ja, men de ofte går sånn. Så ja. Rammer, og så går det med tid, liksom. Bare et par av de var bra med. Ja. Det var sånn utrolig unger for oss, det er stadig. Bare fortsatt livet som vi gjør før. Way they do best. Jeg hadde kjøpt, hvis jeg hadde hatt mye penger, så hadde jeg kjøpt det huset vi bor i, pluss en plass vi har sett på, og så hadde jeg kjøpt et eller annet verksted med tilhørende boavgale. Ja. Også selvfølgelig det flyet vi har snakket om, det skulle bare mangle. Det hadde jo kommet først selvfølgelig. Men jeg ser ikke akkurat det kommer fra YouTube i alle fall. Jeg gjør ikke det. Ikke på kort sikt, og heller ikke på lang sikt, og egentlig aldri. Jeg tror ikke det. De